Ta på deg, da! Eivind Jordal fra folkeskolen. Jeg hørte jeg hadde sluppet deg ut fra permisjon. Sånn, ja! Der. Fyll opp denne. Ikke la det ligge igjen noe. Det var ikke mer, for faen! Ok, fram med pengene! Slapp av, jeg har resten her. Snill gutt. Hvor er ranerne? Tove så 2 stykker oppe i restauranten. Det kan være flere, vi vet ikke hvor de er nå. Ok. Få det du har oppi denne. Men fort deg! Du, reis deg opp! Au! Steng dørene med begge låsene! Hvordan har du klart det, Ragnar? Og får en sånn søt liten kone? Og hvem faen er hun som vil ha en ekkel liten dritt som deg?